Hei og velkommen til fredag. Fredag og klokka er så mye som 11.20, og jeg er på tur ned for å hente posten. Pratet om det i går og dagen før, tror jeg, at vi hadde en pakke som var på tur. Og i dag tror vi at den er kommet. Så, ja da. Den er kommet, og den er jo faktisk tyngre enn først forventet. Hoi! Jarkalt ble det også i dag. Nå tror jeg det er bare 6 minusgrader. Den var 9,1, jeg kan smelte på et bilde på siden her. Og da ser vi at det var 9,1 på det kaldeste. Den var 9,3, men da satt jeg og redigert og kan ikke ta bilde av det. Heldigvis så er det litt varmere inne. Og vi har kommet oss hit, og her har du buksa di liggende. Her har jeg buksa mi liggende, ja. Jep, for som vi ser så var det et par hull i den som du nå har fått gjort ordnet. Quick fix. Mm-hmm. Jeg har tatt nål og tråd, så jeg prøvde å sy det litt ihop. I hvert fall så ser det likere ut enn det var. Ja. Da skal du bare hive unna, for at vi... Se hvem som lærte noe. Det var rett og taff. Fort hei for fjanset til deg. Vi har nemlig en pakke her. Ja, en liten en. Hæ? Den var heftig. Tung. Ja, tungere enn man skulle tro. Den er tungere enn... Jeg tror jeg merket det nede med posten at den er tungere enn den ser ut jeg, i den retningen. I hvert fall, det er ikke det helt store. Det er noe vektig. Det er en oppgradering, kan vi kanskje si. Ja. Og da det er ikke en unboxing, det er en... Bagging. Ja, vi skal holde en posing, tror jeg det var jeg bruker å kalle det for. Men i hvert fall så er det en stykke snowline til det. Og så er det mest sannsynligvis akkurat det samme til meg. En stykke snowline. For det at disse her, de er noe vi ble mektig imponert over. Vi fikk et par her. Hvert et par. Mm. Og de har vi faktisk brukt mer enn minimum unntak av de to siste turene nede på. Vi filmer ikke alle turene våre, men med unntak av de to siste turene som vi har filmet, tror jeg, på NES, så har vi brukt de. For på de to siste turene så var det ikke brukt for de. De men, har vært med da? Ja. De kommer fortsatt å være med. For de her veier et halvt meter i tonn. Man får litt ekstra trening med å ha de på seg. Ja. Og disse er beregnet for, jeg vil si, når vi skal ned på Molloen, sånne ture. Det, det står advarsel, kun beregnet for flatmark. Jeg tar og smelter opp et bilde her der det står en sånn papillapp inn her, og de er beregnet for det. Jeg har ikke hatt noen problemer. To ganger har den ene på høyrefoten løsnet, og da to går baker, så hun ser det på meg. Ja. Og kauka, øy, jo stopp. Ja. Og så må jeg ta den på igjen. Den har hoppet av venstre foten min en gang, og forårsaket et fall. Ja. Når du lager en oink-lyd, tror jeg vi kom frem til. En ikk-lyd? Nei, det var en oink-lyd. Det var en oink-lyd. Jeg vet ikke, en gris. Ja, jeg vet ikke. Det var i hvert fall det du lager en lyd. Så da, vi går jo litt langt med det sånt. Det som disse skal være, er mer rugged, sturdy, for offroading. Vi har en del fjellturer som er på tur opp. Vi var egentlig tenkt å ikke kjøpe disse for til neste år, men vi var så mektig imponert over de der, at vi fant ut at nå er det på tide. Ja. Det åpnet et helt nytt, en helt ny arena for oss. De skal vel teknisk sett bare sette litt lenger opp på skoen, og litt større pigg. Det står selvsagt på tysker, men det bruker som ofte å stå på engelsk i denne plass. Skal vi se. Secure grip on slippery or steep ground. Ice and snow. The go-to choice for tough conditions. For work or leisure. Så wintervandreren. Nå tror jeg vi er på tysk igjen. Ja, det står på vinter under. Står på vinter. Det står på engelsk under. Winter hiking. Sledging. Det står for noe her. Sledging. Ascents er det står, ja. Hunting and forestry, outdoor work, snow fields and glaciated terrain. Så det må jo være bra. Det er til og med 5 års garanti på det. Ja, og patentert. Ja, hva er ikke patentert for tida? Det var et par, det kunne jeg komme på Windows siden som de hadde en liten... De glemte å patentere etter produktene sine, men... Vi skal holde oss på rett spor her. Vi skal prøve disse ute på tur i dag. Vi skal gå en snartur til Utåker, der det går ganske godt oppover, og ganske godt nedover, i hvert fall på retur. Så, og der var veldig mye is sist vi gikk. Det var det. Men nå når jeg gikk ned til posten, så var det ikke glatt i det hele tatt. Så jeg er ikke sikker vi blir å få bruk for det. Men vi må ta det med uansett. Vi ses ute og på tur.
Således etter langt om lenge, ikke å si. Det har ikke gått så veldig lang tid, men vi er kommet oss ut og på tur. Klokka er så mye som, husker du det, det var 13.35. For å, jeg så på det rett før jeg gikk ut av bilen, og så har jeg lagt til 2 minutter som er estimert, men det er nært nok. I hvert fall, temperaturmessig sett, fantastisk flott. Vi er nede på rundt om 5,5 minusgrad, eller der omkring. Og værmessig sett samme som i går. Vindmessig sett, 0. Jeg går også ut ifra at all den informasjonen allerede har stått på skjermen. Men enten jeg så står den nå, jeg husker ikke, jeg vet ikke. Vi skal knote oss nedover. Vi har ikke broddene på oss, for det er rett og slett ikke behov for det. Men de er med. Ja. Det er det. Og jeg kan også si det at jeg har helt sikkert lagt på et overlay med det. Anne sine vei 320 gram, mine vei 350 gram. Vi skal fortsette å gå og se oss videre bort her, for å svimme av. Oi! Her var det ikke noe varmere på utsiden, det kan jeg nå si med en gang. Jeg vet ikke om det er litt så klokka tørre heller, men ja, ja, det var en liten sniktrekk. Ja, det er en liten sniktrekk som mener egentlig en ganske stor sniktrekk. Klokka er 14.45. Vi er kommet oss ned til innskrivningsskure på utåker, eller outfield, så jeg kaller det for at utåker på engelsk vil nærmest det klart er outfield. Kom her sammen. I hvert fall, vi skal ta og hive oss ut litt grann mat. I form av kylling wraps, og tok jo rett og slett rusel hjem, for at vi har en plan å komme hjem også, vi må bare komme oss dit først. Og ikke minst så skal vi også ta og legge igjen en blyant her, for den var borte siste år. Og det kan være greit å ha en blyant å skrive inn, for de som ikke bruker telttur, noe som jeg skal prøve å huske på å få gjort nå. Da har vi skrevet oss inn i turboka, og vi har tatt med en ny blyant for å skrive oss inn i turboka med. Og ikke nok med det. Jeg har tatt med en niftig liten ziplock-pose. Nå har jeg skrevet seg inn, så legger man boka og blyanten i posen. Sånn. Og så klemmer man den før. Og så legger man den i postkassen, sånn at de neste som kommer også kan skrive seg inn. Og så unngår man at bok og blyant blir fuktig. En annen ting vi har pallet med oss på tur, er matboksen. Og der har vi en slapp opp for aluminiumsfolie, så de er dårlig wrappet. Men det er en hjelp til han. Bjørn. Med en je på. En wrap til Anne. Med en A på. Og 3 sånne waferroller for å få pakken ut av skapet. Litt grann sånn wraps på tur er kjempegodt. Litt grann sånn der... Sånn her, waferroller. Sikkert like godt også. Jeg har ikke prøvd det på tur. Vent litt, åpner den rett igjen. Nei, den gjorde jeg ikke. Jeg åpner den feilet. Åh, det kunne ha blitt kataklysmisk galt, skal jeg fortelle. Fordi at alle vet hva som skjer, så må jeg åpne den feilet igjen. Så da tenker jeg ut sånn. Men nå er den åpnet rett igjen. Du skal sette meg ned og et. Og så tror jeg ikke det skjer så veldig mye mer før vi er hjemme. Så for eksempel det skjer noe etter veiene, selvfølgelig. For som jeg sa, vi har et lite prosjekt hjemme også. Så la oss hoppe dit først som sist. En kjempefin, veldig rask gåtur. Senere så er vi kommet oss inn i varmen. Her er 22,8 grader, så det er historisk kaldt i stua. Men det er også historisk kaldt ute. Nede på i Utåker, så var det 11 minusgrader. Jeg tok opp termometret, og da tror jeg forklarte å få ta det på 10 grader, tror jeg det var det sto. Ikke sikkert, 10,5, jeg tror jeg sånn. I hvert fall, så var det kjølig og fint, men relativt vindstille. Jeg bestandet en liten sniktrekk nede i Utåker, så det gjorde det litt vel kjølig, men godt og friskt. Jeg sitter her fordi at jeg fikk meg nye sko, yes. Så det er best at vi tar og dreier de hit. Salomon Quest G4, et eller annet sånt. Husker du hva det heter? Jeg tror det var det heter. Salomon Quest 4 GTX. Det var det heter. Fantastisk gode sko. GTX står for Gore-Tex. Ja, for det er ikke nok. Det stod noe Gore-Tex. Der står det Gore-Tex. Vi vet aldri hva jeg synes om Gore-Tex, men det kan hende de har forbedret seg. Det var en av de tingene jeg skulle teste på nye sko. De er lett. De er veldig stabil. Fantastisk stabil såle. Merker ikke at du går over. De andre skoene jeg hadde, hvis jeg trødde på en stein sånn,
der, så kjente du det godt opp i denne herren. Hefta ikke. Veldig gode sko, med et unntak, som gjør at du må sende i retur. Men jeg skal ha et par likadane nye tilbake da. Det unntaket er, hvis jeg snur det den veien, og jeg presser litt på her. Og så om jeg får det til, så borrer det seg inn gjennom her, som vi ser kanskje litt. Jeg vet ikke hvor godt det kommer fram. Men, så når jeg går på flatmark, så går det greit, men så snart jeg går oppover, så skjer det. Og det gneks ned gjennom hele foten her, som gjør at de høyre skoene var ubehagelig. Etter at jeg har gått i de, så kjenner jeg det i flertfoldige timer etterpå, og sånn skal det ikke være. Vi har pratet med Mountain Sport, eller Fjellsport, og de sa vi kunne sende inn, og så skulle de teste de. Ja. For vi regner med at det er en produksjonsfeil. Salomon er gode sko, det er testvinnere overalt, som jeg sa, og i verste fall så nekta de å anerkjenne at det er en produksjonsfeil, og hvis det er tilfellet, så hadde jeg giddet, så hadde jeg tatt de inn for forbruksretten, men jeg gidder ikke. Så da blir vi å gå med et tap. Da får vi ikke full verdi igjen, for at jeg har klept av de her merkegreiene. Og brukt de? Og brukt de, ja, jo. Men altså, det er ikke skrapet på de. Jeg har gått veldig forsiktig med de. Det eneste jeg har gått og sektet etter steinen nede på nesset og trød på for å kjenne sålen, for det var et av de store problemer med de andre skoene var lavere, og at sålen var veldig kjent hver eneste liten pebble, småstein. Så jeg har gått veldig forsiktig med det da. Så det skulle ikke ha noe å si, men tydeligvis så har det det. Og det kan jo vaste litt, tror jeg også. Men i hvert fall, de skal ta test i, og det tok rundt om en uke. Og i dag er det fredag, vi får sendt de tidligast på mandag. Nei, vi hadde noe som vi må til oppe på tirsdag, hva er det du sa? Posten herifra går senest mandag, men vi må til oppe for det at vi er fri for printerplekk, så vi må til Prestøy for å få printet ut senderlappen og kløster på eska. Sånn var det da, så vi må... jeg skal ikke starte på posten igjen, men jeg har veldig lyst. I hvert fall, vi må til Prestøy og få det gjort. Og da kan vi like greit... far til Prestøy og få det gjort. Hele poenget forsvann egentlig der. Hadde vi hatt printer hjemme, så kunne vi gjort det hjemme. Så kunne vi satt en gul lapp her, og så alle var fornøyd. Inkludert med, mer eller mindre. Men jeg er veldig skuffet over at skoene her er ona på seg. Men vi setter i til CS, og så ser vi oss fornøyde med den oppdateringen der. Jeg kommer selvsagt med oppdatering når skoen blir sendt, når vi får ting i retur, og alt mulig, bla bla bla. Ikke det er veldig bra? Det var veldig lurt. Jeg synes det var stikkende lurt, faktisk. Men da, for at klokka er nå 17.15, ingen klarer å bruke så lang tid som oss på ting. Men det er oss. Og det vil også si at jeg skal ha kamera. Jeg fikk kamera. Snaps! Men i hvert fall, to ting. Det ene har vi mat her, selvfølgelig. For at det blir vel bare en grandiosa i dag også. Egentlig så skulle jeg lage mat igjen. Men klokka var ikke her angrepet. Vet ikke hva som er verst. Hva du tenker på? Grandiosa er det du skal lage mat. Jeg vil tippe at kolbrikettene jeg blir å produsere på søndagen når vi ikke har noe planlagt, kommer til å være verst. Jo, det vil jeg. Men det var maten. Det jeg egentlig skulle spørre deg om, men si det at vi hadde ikke bruk for brønnene i dag. Det var fantastisk fint skoføre. Ja. Med unntak at den snyen, det er litt pudrått. 3 centimeter sny som sklir akkurat nok under føten til at man må gå litt forsiktig. Ja. Men brøya vil ikke hjelpe på. Neida. Har du oss på en fin, relativt lett gåtur uttåker? Nå? Ja. Ok. Ikke vi. Vi har natt oppover. Du sa du. Ikke du. De. Åja, de. Åja, sånn sett. Ok, neida, men helt enig med deg. Uttåker. Bakdelen med uttåker versus Ness, er det at mestparten av naturen ligger skyggesiden. Ja. Så der er kaldt. Det er trollkaldt. Men fordelen er at det er lite vind. Og en annen fordel er at det er litt grønn oppe bak og sånt. I hvert fall jeg får... hvis jeg jogger litt oppe i hånden, så får jeg peist meg litt. Nesten er mer en sånn lamm- og lusktur. Jeg får kjørt meg ganske godt uansett. Men jeg er ikke helt... Jeg er steinimponert over at du klarte å henge meg oppe i hånden, for jeg dreier godt på. Så da går jeg bare den tradisjonsrike turen inn på kjøkkenet og ser hva Anne styrer med der. Anne sitter her. Bak da. Bak, hæ?
Ta-ta! Der er det jo at jeg ikke så det. Jeg har suttet og vurdert litt. Jeg fikk denne hua samtidig som du fikk skoen. Var relativt fornøyd når jeg prøvde den, og alt så egentlig strålende fint og bra ut. Og så glemte jeg en ting. Jeg har mye hår. Ja, du har det. Og det blir trångt i hua med mye hår. Så litt veldig trångt. Så jeg blir å sende den inn, og så blir jeg få en størrelse større. Så den er litt for lite? Den blir litt... Altså, den passer egentlig perfekt hvis jeg får med en pixie cut, men... Ja, det gjør du ikke. Da går det i generelt strekk. Nettopp. Så skal jeg beholde håret langt som jeg har i større hodet? Før og andre fukker så langt av gårde, eller noen andre plasser, så skal jeg skynde meg innover å gå den tradisjonstrykke turen. For her står nemlig du nå. Ja. Jeg fant det på kjøkkenet denne gangen. Hvis jeg oppfører det, så skal jeg devlåte med en frossen grandiosa. For det at... For det at dette jeg har for han, han er en kniv. Men jeg står oppført. Hvor han? I norske folkeregistret. Ha. Blant annet. Ja, ja. Ja, det kan vi se. I hvert fall, da vet vi hvor vi skal ha tomat. Vi ses med middagsbordet. Pizza grandiosa på bordet. Alt er bare velstand. Ute så er det kaldt. Inne så er det varmt. Det kjørte en bil forbi. Matmangel. Det blir jeg lupig. Og det er viktig at servietten blir brettet sånn. For det at... Jeg har en teknikk til hele prosjektet. I hvert fall jeg skal sette meg ned og et grandiosa her. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.